ikke gå glipp av Alice og eventyrbakeriet på Disney Junior. Men nå får vi enda et magisk øyeblikk. I dag tar Cookie seg en fridag fra bakeriet for å dra på stranden. Så hun kan sole seg, bade og gjøre alt det hun liker aller best. Bank, bank! Dørhåndtaket er her! Åh, han skal ta meg med til Dodo-stranda! Men det er visst en stor storm på vei. Så hun må endre på planene sine. Ser ut som Dodo-stranda ikke står på menyen i dag. Åh, hva om du heller prøver i morgen? Alice og jeg har det nye bakekurset i morgen, og jeg må være der for elevene. Denne gangen smuldrer visst fridagen opp. Stakkars Cookie, jeg liker virkelig ikke å se henne sånn. Synd vi ikke kan hente stranda til bakeriet, da. Kanskje vi kan det? Jeg tror ikke at en hel strand kan klemme seg gjennom der. Det stemmer. Jeg kan få folk til steder, men ikke steder til folk. Så beklager. Og hvor skulle vi gjort av all sanden og vannet og skjellene? Og... Vi trenger ikke hele stranda, bare det Cookie liker best med den. Kom da! Dette er den søteste sanden jeg har luktet. Det er fordi det er brun sukker. Dette har jeg sett før. Ja, så klart! Det ser ut som favorittlabyrinten min på Dodo-stranda. Så bra, da. Dette ser ut til å gå veldig bra. Da har jeg en ny Dodo-strand-aktivitet som du kommer til å like kjempegodt. Se her, det perfekte stedet for å få stått litt på vannski. Men det er ikke noe vann her inne. Men se, jeg svømmer som en frosk. Og Cookie kan stå på vannski. Vi trenger bare litt grann hjelp. Ok, denne boka er klar for å fly av hylla. Rundt og rundt, sommerfugla! Nå får du jammen gifta deg! Så god! Ser jeg som en fiker rundt, da? Cookie er jammen en bok du ikke kan legge vekk. Så fulgte vi Dodo-strand-oppskriften riktig. Dere ga meg en vidunderlig dag. Den går rett i historiebøkene. Det virker som den hadde absolutt alt jeg elsket med Dodo-stranda. Tror jeg, da. Hva er det, Cookie? Tja, jeg kan ikke sette bokmerket mitt på det, men det bare føles som det er noe som mangler. Dodo-stranda har en egen smak, den. Men har ikke tid til å huske på hva det var. Jeg må gjøre meg klar til bakekurs i morgen. Vi må fortsatt velge oss en oppskrift. Det er én ingrediens til som mangler i denne oppskriften. Men hva kan det være? Vi gjorde alle favorittingene hennes. Åh, det er vanskelig å tenke på tom mage. Åh, jeg kunne trengt noe å spise. Vent et eventyrland øyeblikk. Kanskje det er svaret? Vi ga Cookie en smak av Dodo-stranda. Men var en dag på stranda uten mat? Jeg trodde dette var konkyler. Men se, det må være favorittmaten hennes fra Dodo-stranda. Hæ? Mener du at Cookie har spist skjell der? Hoppende hattemaker! Det der er ikke skjell, det er bølgesnurrer. Hva er bølgesnurrer? Åh, bare den deiligste snacksen på Dodo-stranda. Husj! Bølgesnurrer er kanskje det som mangler med Cookies fridag. Den spesielle smaken som gjør oppskriften perfekt. Ser ut som vi skal bake litt her. Bak i vei! Med så gode venner ble dagen likevel topp. Bølgesnurrer! Med litt hjelp fra Alice og vennene hennes kunne Cookie kose seg med alle tingene hun liker å gjøre på stranden. Vær så god, dere! Cookie fikk til slutt den beste fridagen noensinne. Abonner for flere morsomme videoer, og følg med videre på Disney Junior for å se alle dine favorittserier.